Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Det bare oss, vet du, som sitter her og holder på. Radioresepsjonen tilbake igjen etter en alt for lang juleferie. Hallo! Hallo, og jeg har et nyttårsforsett i år, og det at jeg skal begynne å kalle dere for jenter. Hvordan går det, jenter? Så fantastisk. Ja. Hei, Tore. Hei. Hei. Og hvordan går det med deg, Bjørte? Fint. Ja, så hyggelig. Hei, Steinar. Ny hettejakke. Yes. Ja, splitter ny. Fikk han til jul. Yes. Det en av de som har bedre kvalitet, som har litt røffere glidelås enn de billige variantene som vi valgte. Ja, før vi går ut i hettejakkelandskapet, så skal vi si også velkommen til dere som hører på dette programmet hver eneste dag, i hvert fall, altså, ja, forhåpentligvis. Velkommen til dere alle sammen, og tilbake igjen på jobb, tilbake igjen på skole, studiested, eventuelt bare tilbake igjen til arbeidsledighet og trygd, eventuelt uføretrygd. Nei, ifølge statistikken så er det vel dessverre flere som ute i arbeidsledighet og elendighet. Ja. Og gå på trygg nå enn det var forrige gang vi var på lufta, i hvert fall direkte. Ja. Så det er, beklager vi også. Så har vi også håndverkerne selvfølgelig, som en viktig, hva skal jeg si, en slags grunnmur i vår lytterskare. Nydelig sagt. Takk for det. Tore Sagen, du ser helt strålende ut. Du har stusset skjegget og håret, ser jeg. Ja da, jeg har lagt meg på en ny linje. Man kan vel nesten si at det er et slags nyttårsforsett, og det er at jeg skal barbere meg over og under den faste skjeggveksten daglig. Ja, så litt sånn Asbjørn Slettemark-barbering? Ja. Altså akkurat som Asbjørn Slettemark. Ja. Eller Atle Antonsen, som har noe av det samme fenomenet. Han barberer da, lager et kutt i den nederste delen av skjegget under haken, og glatter det helt ut, så det ser ut som et velstelt fullskjegg. Både Antonsen og Slettemark gjør vel dette for å lage seg en hake, som de eventuelt da ikke måtte ha. Ja, det må jo være en slags hals i så fall da, og haken blir jo ikke noe mer markant av at de barberer over og under. Ja, men de lager seg en kjeve da, ikke sant? Mm. Alt går bare i ett, og så lager de seg en kjeve. Men det, jeg kjenner meg igjen i det, jeg gjør det selv. Og det jeg ser vel en slags kostyme også, eller? Ja, det jo en, altså man kjenner jo igjen både Slettemark og Antonsen på grunn av dette fantastiske skjeggkostyme som de har på seg. Jeg har også klippt meg for anledningen, jeg har vært hos den thailandske frisørinnen som holder til like ved der jeg bor, og fått meg en relativt fin ny sveis. Du går også til en King Kong frisør, du? Jeg går til en ekte, ja, det er, jeg føler at Thailand nesten er på grensen til ikke være King Kong, at det er for langt sør. Det bare Chang eller et eller annet. Nei, det er ikke King Kong. Ja, men i dag. Og du, Bjørte, du har heller, du har ikke... Nei, jeg trimmer ikke skjegget. Nei, du har ikke luka i fjeset. Nei, det har jeg, dessverre, det har jeg ikke, eller ikke dessverre i det hele tatt. Jeg, enten barberer jeg meg bort alt, eller så barberer jeg meg ikke i det hele tatt det siste i dag. Men du kunne fått et ganske fint Slettemark-skjegg, for du har en mye tettere og mer voksen skjeggvekst enn det både Steinar og jeg har. Ok. Og det har Slettemark også. Jeg sier takk for det. Men som sagt, dette er full barbering eller ingen barbering. Ja, det er såpass kjedelig å holde på å trimme og barbere generelt at det utsetter ikke det lengste. Vet du hva? Jeg ser deg nå, Bjørte. Ja. Du sitter liksom med hånda opp mot kinnene. Du ser klok ut. Jeg ser klok ut, men du er en slags ekspert i trivialiteter. Har du tenkt på det? Nei, det har jeg ikke tenkt på, men tusen takk. Men det har jeg merket i flere sosiale sammenhenger, så vet du veldig mye om de aller enkleste og basale tingene her i verden. Det er nok fordi jeg har levd så mye lenger enn dere det det. To. Ja. Men jeg må ikke si takk for dette. Du er sånn som også vet når det er rushtrafikk, for eksempel. Du kan ikke kjøre ut av byen nå, for da står, der står det. Det er helt... vet du ikke når det er rushtrafikk, Tore? Jeg har en viss anelse. Jeg kan gi deg et par hint. Folk kjører til og fra arbeid. Men det er også andre tendenser, sånn, ja, nå er det jo nytt på nytt, da kan du trygt dra på IKEA og handle. Ja. Sånn vet du veldig mye om. Og for eksempel sånn på fredagen, at da starter rushtrafikken allerede sånn i 2-3 tider. For det starter tidligere da. Ja, starter mye tidligere, og det forstår ikke jeg. Jeg vet, jeg hører på dere begge to,
at dere er pratesugne. Det er lenge siden dere har pratet på radio nå. Vi skal prøve å spare det og spre det litt utover sendingen, for vi har to timer å fylle i dag. For dette er materialet du får her i radioresepsjonen. Dette er materialet du får. Vi skal ha dilemmas i dag, og vi er avhengig av dere lytteres hjelp til det. Send oss et dilemma til 1987, kodord resepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Mm. I og med at det har kommet et nytt år, så vil det sikkert mange lyttere tenke, hvorfor har det ikke skjedd noen forandring i radioresepsjonen? Kommer det ikke store, spennende nye spalter eller små poster? Jo da, det kommer, men det kommer etter hvert. La oss si det sånn, det kommer til å skje mye nye ting neste uke, tror jeg. Ja, for vi har hatt et lite miniseminar like før jul, og der fant vi på veldig mye sprøtt. Å, herregud, det er bare å glede seg. Det blir litt av et halvår, dette. Dette. Vi skal høre Rage Against the Machine. Dette her er Bulls on Parade i RR. Gang, gang, gang. Gang, gang, gang. Gang, gang. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Wow, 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 wow. Vi gjør egentlig ikke sånn, altså. Det skal egentlig ikke forekomme heller i radioresepsjonen. Nynning til populærmusikken som vi spiller, det blir litt for fjollete til og med for oss. Ja, det gjør det, og vi prøver jo å skape det inntrykket at vi begynner å si waram waparam i begynnelsen av sangen, og så fader jo jeg det ut, slik at det virker som om vi har gjort det under hele sangen, for så fader det opp igjen på slutten, og det er ikke riktig. Nei. Vi har snakket om jula, romjula og andre sånne småting innimellom. Mm. Og det er det det skal handle om nå også. Hva har skjedd i løpet av julehøytiden og nyttårshøytiden. Det har jo skjedd ting i Israel og på Gaza, som vi har tatt standpunkt til. Altså, jeg og Tore er vel mer som vanlige, tar palestinernes side, synes det er et overgrep. Demonstrerer ikke, men det er helt vanlig. Ja, vi synes ikke det er noe særlig det at de teppebomber Gaza, mens du synes Hamas har gjort en... De har jo holdt på å styre masse mange. Jeg er jo heller ikke sånn at mitt engasjement drar meg ut på gatene. Ikke noe som helst sammenheng. Skulle det være rart hvis du gikk i demonstrasjonstog mot Gaza og palestinerne nå, Bjørte? Siden du er en Israel-vennlig type. Ja, det er sant nok. Ja, altså, men jeg er ikke nødvendigvis 100% enig med det, for jeg mener Hamas har jo drevet og sendt over raketter til Israel i lange, lange tider. Og Hamas, de vil jo utrydde jødene, liksom. Det er jo det. Det er ikke interessant. Ja, og det er man jo ikke interessert i. Det vil ikke du. Men det klarer de jo ikke uansett. Det er umulig å utrydde jødene. Nå har folk prøvd i tusenvis av år, men de er et seiliv av folkeslag også. Heldigvis så er det israelske forsvaret tipptopp moderne, kanskje et av de mest moderne forsvar vi har på denne kloden. Det var du som startet, Stein. Ja, jeg vil si bare. Jeg må si, det er to for Palestina og en for Israel her i denne redaksjonen, og det er grei fordeling. Ja. To til en, det er helt riktig den konflikten her. Kanskje andre ting dere opplevde i løpet av denne julehøytiden som dere har lyst til å nevne? Jeg vil jo gjerne, jeg tror at lytterne også lurer veldig på hva det er for slags julepresanger de forskjellige resepsjonistene har fått. Tror du folk lurer på det? Jeg tror faktisk at de aller mest, de største fansene av radioresepsjonen lurer på det. Og jeg kan fortelle at den dyreste gaven jeg fikk var jo en fjernstyrt bil. Den fikk jeg jo av deg, Steinar, og det var jo helt fabelig. Det var en ordentlig god en, sånn som kan kjøre ute og ikke bare kan kjøre på parkett. Hva slags drivstoff går den på? Den går på det elektroniske drivstoff. Okay. Elektronisk drivstoff? Og det, ikke på strøm, altså vanlig batteri. Er ikke elektronikk, er ikke det en slags strøm? Yes, for meg har det alltid vært en mini-strøm. Jeg vil gjerne ha et multimeter som måler elektronikken i denne bilen. Er det mulig? Jeg synes du burde insistere i hvert fall. Nei, den går nok på strøm, ja. På strøm, det var det. Du skulle prøve å være litt sånn smart, så si, nei, den går på vanlig elektronikk. Ok, fjernstyrt bil, gratulerer med det. Tusen takk for det, jeg prøvde den. Fikk problemer med den, men det er en del av skjermen ved å kjøre fjernstyrt bil. Jeg mistet en liten del av motoren. Ja. Og så kvier jeg meg for å gå i fjernstyrt bilbutikken, fordi det er ikke mitt naturlige habitat. Det er ikke der jeg ferdes til daglig. Nei, det er sant. Og det er da, men jeg tror ikke du bare tar på deg en topplu og litt noen runde briller og samle litt mer skjegg. Som en motstandsmann. En nissete motstandsmann, ja. Så sklir du rett inn i RC-miljøet, som heter. RC-miljøet. Og så sier du bare, la meg få den biten, delen til den motoren, og så et par skinner til Merkelin-toget. Ha det bra, takk for i dag. Ja, tog har aldri fascinert meg noe særlig. Nei, men det er bare for ikke å stikke deg ut i butikken. Ja, for folk har gjerne togsett i tillegg. Fjernstyrt bil, togsett, alt, helikopter, alt sånn RC-ting. Jeg hadde en norsk lektor en gang som var meget interessert i Merkelin-tog, og det gir han jo noe litt søtere, nørdete inntrykk enn den tørre lektoren som han egentlig er. Han ble ikke noe særlig mye tørrere av det.
Jeg synes ikke det. Nei, jeg synes det var en fargeklatt. Bjarte, hva har du fått i jul som er verdt å trekke fram? Ja, jeg vil, ikke si det du har fått av oss, for det er ikke noe. Nei, jeg skal ikke si det jeg har fått av deg. Men i år så er det første gang jeg har fått så mange myke pakker, men allikevel så har jeg kunnet glede meg over disse pakkene. Ja. Jeg fikk for eksempel skjerf og jakke, vinterjakke. Du har fått en veldig fin jakke. En dyr og stilig jakke. Ja. Og det er sånn som alle barna som hører på radioresepsjonen, de synes, hæ, for en dust, for en gammel tulling. Ja, men det var ikke bare elektronikk, MP3-spill og de kule rå tingene. Jeg fikk ikke så mye sånne ting i år, men allikevel så synes jeg det var gøy å få det. Jeg fikk en bukse og fy søren. Det var gammel, ass. Men det var ordentlig merker, da, sikkert. Mm. Ja, det var ordentlig merker. Det var ikke sånn at du ble... Nei, det er ikke bare noe sånn altså noe ukjent billigreier. Nei. For det er det som gjør det myke pakker dårlig, er at det er dårlig merker. Sånn, noe som heter for eksempel Habne. Altså, en t-skjorte. Jeg fikk en t-skjorte. Habne heter det. Jeg har aldri hørt om det. Men boken på t-skjorten heter Habne? Nei, altså et eksempel. Eller okay, Hamas, nesten. Hamas nesten. Jeg husker at min søster gikk med noen bukser som heter Boogie, og de syntes ikke jeg var så kule. Nei, men de er kanskje kulere enn nå. Det kan godt være. Kan jeg si hva jeg fikk av min lillebror Tore? Ja, jeg er meget fornøyd med hva jeg ga 40 år. Ja, jeg fikk en pil og en bue. Eller jeg fikk to piler og en bue. Nei, det er ikke sånn en skikkelig rå drapsbue. Det er ikke noe jeg har spikket. En drapsbue, ja. Som faktisk, i hvert fall, hvis det hadde vært lov, så kunne jeg jaktet på småvilt med den. Og jeg har testet den, skuttet vekk begge pilene, så det må jeg da kjøpe flere av. Kjøp litt bedre piler, fordi pilene som følger med i utgangspunktet, det er ikke de sterkeste pilene, altså. Men pil og bue, hva mye moro med det. Mm. Pil og bue, fjernstyrt bil og en rekke forskjellige merkeklær. Alle disse tingene er jo, alle disse gavene er jo gaver dere kan ta med på jobb, som vi kan håper å si holde på med etter sending, for eksempel. Kanskje vi skal begynne å skyte hverandre med pil og bue? Med butt-tup så kan det gå an. Med butt-tup kan det gå an. Det får bli visdomsord fra Tore Sagen. Dette her er Chairlift med låta Bruises her i radioresepsjonen på P3. Send oss ditt dilemma. 1987, kodord er resepsjon, eller RR krølla for NRK.no. Dette er P3. P3. Madrugada og Ane Brun med Lift Me, altså en sang som var ment som en klassiker allerede før den ble innspilt. Ja, du lager en klassiker, dere, og så gjorde de det. Jeg husker jeg hørte den første gangen på Først og Sist med Fredrik Skavlan, og det ble en, og alle jeg satt sammen med, for jeg ser jo gjerne Først og Sist sammen med en liten gjeng. Vi tenkte at dette må jo bli årets radiohit, og vips, så ble det det. Ja, du tenkte det. Det var ikke, ikke grunnen til at det ble det, var ikke meg, men jeg trodde det kom til å bli det, og det ble det. Mm. Men interessant å se også at Ane Bruna har lest... Ikke Arne. Ane. Jeg tror det høres kanskje som Arne når du kommer fra det stedet som jeg kommer fra, når du sier Arne. Ja. Men det jeg skulle si var bare at jeg leste i avisen at hun er i ferd med å gjøre det bra i England også. Ja, vel, ja. Og da, det er vel det, det er jo et anerkjennelse som man ikke kan se maken til noe annet sted. Kan vi gjenta den sendingen? Jeg trenger ikke å snakke når jeg ikke har noe å si. Nei, vet du hva? Kan du ikke droppe det? Mm. Du kan droppe den senere sendingen også. Ja, men jeg mener hvis du først gjør det bra i England, så ligger verden for dine føtter. Mm, altså, da, ja, Ja, jenter, dette går fint. Dere synes det er litt vondt når jeg sier jenter? Nei, det, jeg stopper litt opp i ørene mine. Ja, for du er jo ikke jente, nei, tenker du sikkert. Ja. Men for meg så er det liksom mine bitcher, kan du si. Ja, jeg tror bare vi må bli vant til at du sier det. Jeg tenker jo med en gang tilbake på da jeg spilte fotball. Mm. For da jeg ble litt eldre og begynte på ungdomsskolen, så ville Holmlia Sportsklubb ta en litt mer seriøs linje for de unge fotballspillerne sine og hyret inn en litt bedre trener enn bare de vanlige foreldrene. Og han kalte dere jenter? Han kalte oss jenter, i hvert fall meg og de andre som da ikke var så engasjert kanskje på første laget, men var mer andrelagsaktig folk. Mm. Det betyr ikke nødvendigvis at det er et dårligere lag. B-laget heter det. Ja, det heter B-laget, men det var ingen som sa at B-laget skal være den dårlige delen av Holmlia Sportsklubbs gutter 80. Nei, men alle skjønte det. Altså A er best, B er nest best. Ja, det var jo det så naturlig nok, for A-laget vant jo alle sine kamper og hadde de soleklart beste spillerne, men det ble aldri uttalt at det var et bedre lag. Mens jentene på B-laget, de tapte alltid. De tapte veldig mye. Det var fordi vi hadde manglet noen skikkelig sløggere helt fremst. Vi var gode i forsvar. Ja. Det er alle de dårlige fotballspillerne, de er gode i forsvar. Ja, akkurat. Ja. Det kan jo ha noe med det å gjøre at alle idrettslag må ha et guttelag og et jentelag, sånn at det på papiret så var dere da jentelag. Ja, absolutt, ikke sant? Når de sender papirene sine til registrering. Ja, men det er sånn når man skal sende inn rapport til myndighetene. Har dere jentelag på Holmlia? Ja, vi har jentelag.
Det er sikkert derfor. Dette tror dere ikke på selv. Nei, men dette... det er jo en morsom teori da. Ja, helt klart morsom teori. Det kommer et nytt program på NRK P3 i dag. Like etter oss så kommer Torte Mjelde og Tari Eistrøm. Direkt fra Bergen med sitt nye program Sexy. Og vi snakket om at Totto Mjelde, han den eneste som har jobbet lenger i Peter enn det du har, Bjørte. Men det har han faktisk ikke. Nei. Han har, han ikke, har det. Ikke det, nei. Jeg tror jeg har jobbet der lenger, her lenger enn han. Mm. Det et rockeprogram, og de reklamerer med at de velger sin egen musikk. Så, det gjør vi jo det. Ja. Det ikke noe, er det så utrolig, liksom? Så hør på Toto, og tar det etter at vi ferdige. Det lenge til, da. Det lett å blande dette med Juntafil, da, at du kan sende inn spørsmål om sex og ja, underliv. Ja. Og det ikke så lett å blande med Juntafil, faktisk. Ja. Men du kan jo gjøre det hvis du riktig uheldig. Og hva egentlig Juntafil? Det ingen som vet lenger. Nei. Juntafil et sexprogram, men hvorfor heter det Juntafil? Det ikke et sexprogram, er det ikke? Det et sexprogram. For meg et sexprogram. For noen kan det nytes som et sexprogram. Jeg vet om folk som liker det og bruker det som et sexprogram. Ja. Ja. Vi får inn veldig mange gode dilemmaer. Vi trenger flere. Send inn til 1987 kodoresepsjon. Koster 3 kroner. Dessuten så kan du nå oss på e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Og dette her Eagles of Death Metal med Wannabe in L.A. Dette radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Hallo, det Tore Sagen. Hei, Tore. Det søstre som ringer deg. Hallo. Hei, jeg trodde du ringer fra et annet nummer. Har du fått nytt nummer, eller? Mista mobilen, Tore. Long story. Men jeg kan si så mye som at det begynte med at jeg skulle laste opp noen bilder på nakenprat.com, da. Du vet jo at Ømer og jeg tar jo litt bilder og sånn for å prøve å sprite opp det ørkenlandskapet av et sexliv vi har. Du vet, jeg vet det. Jeg visste faktisk ingen av det, men nå vet jeg det. Tusen takk for det. Herregud, Tore. Du så gammel nå at du tåler å høre litt detaljer om sexlivet mitt, Tore. Herregud, da. Jeg vet ikke om det har med alder å gjøre. Jeg tror det har noe med intimitetstyranni du utsetter meg for å gjøre, kanskje. Samme fara, og det vel. Ja. Ømer, han tenner meg i hvert fall ikke som han gjorde i 1998, da jeg møtte han på Barracuda Bar og Pub på Alanya Solkyst. Ja, da fikk han saftene mine til å fosse, bare han knipset meg på brøstvorten eller snakket dørte til meg. Men tyrkeren har glemt gamle kunstner, det kan jeg love deg. Han var en oral kunstner i gamle dager, Tore, skal jeg love deg, men nå vil han ikke ta i meg med en kjepp, virker det som, forbanna innvandrer, ass. Nei, jeg sier som han Gaute Ormåsen, ja. Kjærlighet mer enn forelskelse. Å ja, jeg kjenner et far, jeg, Tore. Ragna og Samir Abdullah gifta seg pro forma for 10 år siden, og sexlivet deres går i en eksponensiell kurve, men sexlivet til Ømer og meg føler styringsrenta Norges Bank. Men for at du lurer på om du har valgt rett tyrker til å dele livet ditt med, når de som gifta seg feil kan mer sex enn deg i bøtter og span. Å, ja. Det får jo litt å tenke det da. Uansett da, så fikk vi tatt noen bilder av meg og han da, mens han bestiger meg da, ganske sexy da, for jeg har spraytannet meg for anledningen da, og photoshoppet bort store deler av Ømer da, tyrkeren da. Ja, så du kan photoshoppe altså? Nei, altså jeg kan ikke photoshoppe selv da, jeg fikk en gammel serberkompis i park og idrett til å gjøre det for meg. Men så hadde han skrivet ut bildene av han da, og ikke lagret det på den minnepinnen som jeg hadde sendt med, og så hadde han selvfølgelig slettet bildene, for jeg kunne ikke ha det ligget på maskinen sin, så jeg måtte opp og stovne for å hente den fysisk da, for å få sendt dem en sneglepost til nakenprat.com da. Så at de fikk skannere og lagt ut på nettet. Ja, jeg skjønner. Altså, men da så jeg kom jo på sove for møteankisen, og så står det en helt sånn serbergjeng der da. Så de dopa meg ned og stappa meg inn i en high-ace, og da våkna jeg på et tolderkontor på Svinesund, heldigvis da. For da har de prøvd å smugle meg ut av landet for å selge meg som hore eller sekslav, eller hva faen de kaller det. Men da hadde de blitt tatt da, heldigvis da, på grensa da. Så er jeg glad for det nå, det er klart det. Det har aldri vært noe særlig into menneskehandel, jeg skal være helt ærlig med deg. Men da våkna jeg, og da hadde jeg mistet mobilen, altså. Det er historien da, den mobilen da. Gud, det er jo kjempedramatisk, men nå er du hjemme og alt er greit med det. Nei, for faen, jeg sitter jo her på dette tollekontoret på Svinesund, så det grunnen til at jeg ringer da, at du kan ikke komme og hente meg, Tore. Har du mulighet til det, eller komme med mersa her i? Ja, du der nå, da? Jeg kan jo godt komme ned. Jeg kan sikkert være der i 4-10 eller noe sånt. Ja, du den beste broren min, du, Tore. Så stikker vi bare på Eurocash og kjøper 5 kilo familie deg og et par brett med Pepsi Max, så kan jeg lage taco i kveld, jeg vet du. Ja, ok, hvis du orker det, så. Ja, jeg har bein i både nese og hu og ræva, jeg vet du, Tore, skal mer til for å knekke meg, vet du. Ja, jeg vet jo det. Ja, du broren min, du. Ja. Ser jeg 4-10, da? Jeg er glad i deg, Tore. Ha det. Ha det. Akkurat nå. Nå. Hører du? På P3. Sexy.
Det var en periode hvor vi sa sexy ganske ofte, fordi vi syntes det var litt flott å si. Og nå har de jaggu laget et radioprogram som heter Sexy. Basert på det at vi... Ja, antar det. Det er nok deres favorittperiode i radioresepsjonens historie, da, virker det som. Ja. Og det er fullt forståelig. Nå tenker du på det nye radioprogrammet som kommer etter oss. Ja, det gjør jeg. Sexy. Trodde de fleste hadde fått med seg det nå. Med Toto og Tave jeg, fra Bergen. Jep, vi skal til en av våre aller mest populære spalter, nemlig Dilemmaspalten. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Og jeg vet at dere har setter ut noen gode dilemmaer, jenter. Kanskje du, Bjørn, har lyst til å begynne? Ja, men kan jeg få si noe annet først? Egentlig ikke si noe annet spalten dette her, det er egentlig dilemmaspalten, ja, men vær så god. For jeg tenker på lyttere som har hørt på radioresepsjonen ganske lenge og vet at vi har planer om nye spalter og nye poster og sånn. Mm. Er dilemmaspalten en av de spaltene, postene som overlever? Du skulle si noe, men det er egentlig et spørsmål til dere, ja. Du var jo på det seminaret sammen med oss. For helt ærlig, jeg husker ikke hva det endte med. Nei, jeg kan fortelle så mye som, eller jeg kan droppe litt informasjon. Ok, du dropper det, du vil ikke si det. Eller vil du fortelle informasjonen til lytterne? Kanskje dryppe, jeg mener, egentlig. Dryppe! Ja. Du kan jo droppe og dryppe, du. Ja, på engelsk... Dryppe-informasjon kan du gjøre. Dryppe-informasjon, og det er at det vil skje ting på mandager, store ting, store forandringer på mandager. Nettopp. Fra neste mandag, eller når blir det? Ikke ja, mandagen. Jeg håper det blir neste mandag, men kanskje det blir to uker. Altså, nei, det må bli neste mandag. Ja, ok, da, okay. Da lover jeg det. Ja, ok. Da setter vi i gang med dilemmaer, og da har du fått snakke nok, Bjørte, så da tar vi Tore. Vær så god. Jeg kan ta et dilemma som kommer fra Kinderkid, og det er litt interessant, for det er jo barn både på engelsk og tysk. Kinderkid. Og vedkommende skriver Big Mac eller sushi til middag hver dag i en måned. Kult dilemma! Ja, og det, ja det er absolutt. Jeg synes jo sushi er kjempegodt. Du har prøvd begge deler, Bjørte. Ja, men hvis det skulle bare være for en måned, så bare tenk på smaken av Big Mac er jo helt fantastisk. Det er fabelaktig burger. Og det er jo nydelig måltid. La oss si sånn, det er matens godteri, hvis jeg kan bruke det uttrykket. Jeg kan jeg få sitere deg på det? Ja, Big Mac, matens godteri. Mm, det er det. Og da, da velger jeg her i dette dilemma å se bort fra konsekvensene med hvordan man føler seg etter man har spist denne greien her, med sånn kjøttrap og alt slags kjøtthark og kjøtthos. Ja. Mm. Og at man føler seg guffen, vil jeg tro, etter 2-3 uker i hvert fall. Men da har man jo bare en uke igjen, jeg tenker meg. Jeg ser for meg at du, altså, bare kort innpå, hvis du spiser Big Mac da en måned, så da svetter du, altså da kommer det sånn Big Mac-dressing ut av porene dine. Ja, du, sånn, er det en for... egen Big Mac-dressing, eller ja, er det den egen... faste McDonald's-dressingen? Nei, det er nok egen Big Mac-dressing, ja. Mm. Ja, men den dressingen som kommer ut i huden i form av kviser, vil jo, porer, ja, den vil jo være en kombinasjon av kroppens avfallsstoff og denne dressingen, da. Mm. Men her er det jo bare å snakke om middag. Ja, ja. Husk det, gutter, det er ikke alle måltidene. Det er ikke samme konsept som superfilmen Super Size Me, hvor han spiser alle måltider og går på en ordentlig smell ifølge legen hans. Ja, det tror jeg er juks. Men det tror jeg er juks, for han var en sånn veldig obsternasig veganerfigur. Ja. Og det er klart at hvis du går over fra å spise gress til å spise hamburger 3 ganger om dagen, så vil du få en reaksjon. Selvfølgelig. Du trenger ikke være doktor for å forstå det. Nei, altså han finner verdens mest lugubre lege da, eller i slummen i New York, men, har du gått som han gikk til, altså, nei, du kommer til å dø av hvis du spiser hver dag. Men forstod dere rett, mener dere at den filmen var en juks? Det er jøn. Men la oss tilbake igjen til dilemma. Jeg beklager, det var en avsporing. Sushi eller Big Mac? Nå har du argumentert veldig... For den måneden der, så hvilken går jeg... Hvilken måned er det snakk om? Juli, tror jeg. Juli. Julimåned. Julimåned. Så går jeg for Big Mac. Ja. Vet du hva? Hvis det er snakk om julimåned, så jeg hadde nemlig tenkt til å velge Big Mac, jeg også. Men da bytter jeg til sushi, for det er mer sommerfrisk mat enn det jeg synes Big Mac er. Ok. Så da er det bare jeg som skal velge. Jeg velger sushi, altså, hvis det er juli det er snakk om. Okay, to på sushi og en på Big Mac i måneden. Hvis det er februar, da... Da velger jeg Big Mac, Big faktisk. Mac. Okay. Jeg velger Big Mac fra oktober til og med mars, og månedene som jeg ikke har nevnt, de velger jeg sushi. Alle måneder som slutter på... Nei, jeg er ikke noe sånn, nei, jeg er ikke den typen. Drit, nå går vi videre. Jeg velger Big Mac på alle dager med R. Okay. Orensdag også. Ja.
Den har jeg stålet. Den har jeg stålet. Den er stålet fra noen som tidligere kallte seg KLM. Ja, er det jeg, de som har funnet på? Jeg tror det er så tror jeg den kommer fra, var en Arve Oppsal. Ok, så gammel sketch. Ja, ja, yes, kjempegammel. Arve Oppsal, ordensdag, ja. Ok, vi går videre til et nytt dilemma her, og ja, er det... En... Kjør vei, Steinar. Ok, jeg kjører vei. Kult at du det er en som heter Sand. Hei, Sand. Jeg fikk noen julepresanger som jeg ikke vil ha. Og dette er litt sånn spørsmålsdilemma, men det er greit. Bytte i noe annet i butikken, eller gi videre i en annen anledning, altså neste jul eventuelt, en bursdag eller etter. Jeg vil bare si det at der er det mange fallgruver, eller fallgruber, jeg er ikke sikker på hva det heter. Paddater tror jeg det heter. Ja, riktig. I så fall så må man passe seg litt for aktualiteten i de forskjellige gavene. Mm. Det å for eksempel gi da den nye Gunnar Sønsteby-boka til noen neste år, som er en helt konge-coaching-bok for de som trenger hjelp til sånt, fra en sterk motstandsmann. En gammel, gammel, krokete mann. Ja, som ikke har lykkes noe særlig utover å klare å stoppe tyskerne i å ta over verden. Altså har han ikke noen andre meritter på sin liste. Nei, nei. Det er ikke hva jeg har sagt. Ja. Så burde man jo da se an hva som er, kan fortsatt være aktuelt neste år, og hva som er tidløst. Mm. Ja, så bytter man da vekk, ja. Og så bytter man da for seg noe nytt, ja. For det som da går ut på dato, mens det andre kan man bytte og gi bort videre. Ja. For jeg må bare si at jeg er tilhenger av det som jeg kaller for gavelager, at hvis man ikke bytter gavelager, hvis man ikke bytter gavene, så legger man det da i en skuff eller skap, og har til anledninger der noen ringer på døren og forteller at jeg har bursdag i dag, hvor er gaven av pokker, jeg har glemt å gi den til deg, den ligger et ditt øyeblikk, så går det den gudfaren Blu-ray-boksen som vi fikk av deg til jul. Både jeg og Tore gjorde det. Var det sånn gavelager? Nei, det var innkjøpt spesielt til dere for anledningen julaften. Tenkte at kanskje det var fra gavelager. Du har liksom en 10-12 Blu-ray Gudfaren-bokser liggende. Jeg skal bare si, jeg fikk ikke gavelager-følelsen av den gavelager. Nei, det er godt, det er godt. Men det som er viktig med gavelager er at da må du merke gavene sånn at du gir tilbake den gaven til den personen du fikk den fra. Skjønner du? Ha det bra. Takk for i dag. Jeg skjønner ingenting. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søkproblem til? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Og før det så hørte du The Killers med Human. Jeg liker Human, den er fin. Den er fin. Ja, den er kjempefin. Den er fin, men jeg begynner kanskje å bli litt lei av den, faktisk. Nei, mener du det? Jeg har hørt, jeg har hørt den ganske mange ganger nå. Ja, jeg begynner å merke også at Human, den kan jeg i hvert fall nå. Ja. Jeg kan ikke akkorden og sånn, men... Kan du ikke akkorden nå? Nei, men jeg kan nynne hele låta. Jeg kan nynne hele låta. Kan du gjøre det nå? Jeg tror ikke folk vil ha noe glede av det. Gjør du noen nyheten etterpå, bare for meg, Bjørte, så kan vi bekrefte eventuelt om du kan inn hele låta. Jeg føler bare jeg må oppklare en ting i angående det gavelagret mitt. Du er ikke alene om det. For det jeg mente å si i starten på Human, var at hvis du får en gave, la oss si jeg får en gave av deg, Steinar, en blyantspisser. Ja, ok. Det er dårlig gave. Mye bedre gave enn en blyantspisser. Jeg fikk, hva heter Assassin's Creed. Spill går i spilleleken her. Og en film også. Jeg er dritfornøyd for en fantastisk gave. Jeg er kjempefornøyd, men greiene var nå. Hvis jeg hadde Assassin's Creed, og ikke ville ha den, så tenkte jeg, jeg gidder ikke å bytte den heller. Jeg legger den i gavelageren min. Ja, ja. Så det er viktig at jeg merker det spillet med steiner, sånn at jeg ikke, når jeg skal gi gave til deg senere, hvis jeg ikke skulle klart å meg ned til en butikk, jeg må gå i gavelageren mitt. Så det er viktig at jeg da ikke plukker Assassin's Creed og gir til deg. Skjønner. Kan jeg komme et forslag som kanskje vil gjøre det enda enklere, for det faren kan jo være at du har skrevet steiner på og tenker, den har jeg tenkt at jeg skal gi til Steinar. Mm. Så sånn sett vil det være bedre å skrive navnet til alle du kjenner, bortsett fra Steinar, så ser du alle de potensielle mottakerne av den gaven. Ok, og det var en enklere løsning. Det er ikke en enklere løsning, men da er du helt sikker på at Steinar ikke får den. For du går ikke gjennom hele lista og tenker, hvorfor er ikke Steinar på denne lista? For det vil du skjønne intuitivt når du ser lista. Men hvis jeg skriver mottatt av... Nei, da blir det går an å skrive mottatt av Steinar. Ja, det blir sånn yes. Det er jo jeg som mottar han, men gitt av Steinar. Det går an å si. Steinar har kjøpt denne. Kan vi... Er det mulig å gå videre nå, tror dere? Jeg kan ta et annet dilemma her som kommer fra Øyvind. Hei, Øyvind. I makroshopperiet. Og han skriver... Hei. Ja, det er ikke noe mer hokus pokus enn det. Nei. Han skriver, handle mat en gang for alle.
Man kan få kjøpe alt mulig rart, og kjøleskapet vil automatisk ha det man har handlet, men aldri noe annet. Eller måtte handle støtt og stadig som alle andre, men da kunne kjøpe forskjellige ting hver gang. Du er jo avhengig da, og hvis du skal handle all mat en gang for alle, altså for resten av ditt liv, og kanskje til dine fremtidige barn, eventuelt koner, altså nye koner og så videre, flere barn, altså kanskje plutselig får masse barn, så vil jo du er avhengig av å ta opp et ekstremt stort lån for å få kjøpt denne maten en gang for alle. Men det er ikke det han mener her. Det er hvis du kjøper for eksempel slakterens leverpostei, som er den aller billigste, men samtidig den beste leverposteien, så vil den alltid komme på nytt hver gang du har spist den opp. Åja, automatisk kjøleskap, ja, er det du snakker om? Automatisk kjøleskap. Ok, så velger jeg enten automatisk kjøleskap, eller bare handle sånn som du vanligvis har gjort. Ja, går jeg for automatisk kjøleskap. Nei, men det som er minus med det da, er jo hvis Freya kommer ut med en ny kanon. Nye produkter, en dritbra sjokolade. En ny leverpostei, Freya. Kommer ut, Freya Marabou kommer med en ny leverpostei. Klem leverpostei, Steiner. Alla Walters Mandler-aktig da den kom. Du ville jo ikke vært Walters Mandler foruten. Jo, det kunne jeg klart meg godt uten Walters Mandler. Og jeg mener at produktene som eksisterer nå i 2009 er gode nok for resten av mitt liv. Ja, nå er du konservativ. Ja, det er mulig. Nå er du konservativ. Jeg provoserer du bare for å provosere. Jeg mener at jeg tre har ikke behov for noe bedre mat, annerledes mat, frem til den dagen jeg dør, enn den som allerede eksisterer. Hvis det kommer da, for eksempel, dette blir jo veldig søkt, men la oss si det kommer en ny type hamburger da, som du gjerne vil prøve, så får du ikke... En ny type hamburger? Nå tenker du stedet. Ja, med ost, eller? Ja, masse ost. Okay. Men det smaker bedre enn alle hamburgerene. Og små sjokoladebiter, eller daimkuler inne i hamburgeren, for eksempel. Ja, bare hvis man likte sånt da. Ja, da. Ja, og da skal jeg da, å nei, jeg har jo automatisk kjøleskap. Jeg har gått inn i en livstidskontrakt. Oh, no. Ja, for jeg må jo si at jeg definitivt velger å gå og handle, for det er noe av det koseligste jeg vet. Ja. Det, og på lørdag formiddag, ta seg en reise til en ordentlig butikk med godt utvalg, det er noe av det hyggeligste man kan gjøre. Du er altså, i tillegg til å være nerd på et par andre ting, så er du også en matnerd. Jeg ikke i utgangspunktet, jeg er jo mer handle, jeg liker godt å handle dagligvarer. Jeg vil kalle han en gastronom, jeg. En ja, som, ja, tusen takk for det. Jeg vil kalle han en gastronomiker. Ok. Ok, så da er det en på automatisk kjøleskap og to på småhandle hele tiden resten av livet. Du har ikke noe klart standpunkt. Jo, jeg går for småhandle hele tiden, jeg. Men ikke sånn storhandel på lørdag, det hater jeg. Ja, nei, jeg storhandler ikke på lørdag, men da tar jeg meg ekstra god tid for å lære produktene å kjenne. Jeg liker human, jeg. Skal vi ta et nytt dilemma? Nei, nå må vi ta pause. Skal vi ta en liten pause, ja. Og da gjør vi det med Blondie. Mange mener at det er dette som er selve programmet, mens det vi driver med nå er pause. Men det får være opp til hver enkelt å bedømme. Ja, det er noe men som dette liker. Er en god gammel slag, altså. Ja, det er det uansett. Smeljord har nyhetene. Vi er tilbake igjen etter de. NRK P3. Or are we dancers? Ja, det var bra, altså. Det var nesten... Altså, slutt, jeg tror ikke Human med The Killers slutter akkurat sånn. Jeg kan si akkurat hvordan den slutter. Ja. Slutter. Men jeg lager min egen live-variant avslutning, da. Men du sa at du kunne synge hele Human med The Killers, og det har du nå bevist for oss. Så vi trenger ikke å... Altså, vi går god for det. Yes, ja. Kult. Du hørte Eva and the Heartmaker med Superhero, og det var Eva Skram. Ja, Eva Vel Skram, eller Wheel, som det ser ut som man skal si, men det er ikke det man skal si. Jeg skjønner nå at du bare vel... sier Eva. Ja, Eva Vel Skram kunne også vært, fordi det er to A, er det ikke det? Nei, det er bare en annen, akkurat som jeg maler. Ja, akkurat. Men det var en fin sang, det. Ja, ja. Kan du innhelle den, Tore? Nei, nesten. Den begynner å sitte den også, men jeg er ikke helt der enda. Nei. Ja, vi er altså radioresepsjonen med skipperen, som jeg ofte blir omtalt som. Mm. Du, Tore, er matrosen. Ja, litt all-rounder, men også har ansvar for at skuta ser ren og pen ut, og går som den skal. Vasker. Mens Bjørte, du er gallionsfiguren vårt. Ingen ansikt. Ingen funksjon. Nei, jeg var hengig. Du har vært ansikt utad, kan du si da. Du henger der foran i baven, og ser flott ut som du alltid har gjort, egentlig. Tusen takk. Så har vi en, vi har faktisk en til, Losen, som er Bjørn Eidsvåg. Når han er på besøk, så er det Losen, altså Bjørn A. Losen. Og da er det sånn at når han er her, så må vi være lydhøre og høre hva er det du anbefaler oss å gjøre, Losen? Så gjør vi som han sier, for det skal man gjøre når Losen er på der besøk. Der er det et lite undervannsskjær, holder du unna der, og så, ja, greit. Det er greit. Det kunne også du gjort, siden du henger foran i bæven, kunne du også sagt at det er et undervannsskjær. Ja, men det er ikke da gallionsfigurens opprinnelige effekt. Jeg ser jo ikke ned og føler meg i sjøen. Sett mange ulykker der losen ikke har vært edru, så det er dritviktig. Det har nok skjedd med denne når losen også. Når du er på post også. Da.
På post, ja, selvfølgelig. Ok, vi holder på med dilemmaspalten. Får inn ganske mange gode dilemmaer, må jeg bare avsløre med en eneste gang. Høres litt mellom fornøyd ut. Nei, jeg ganske fornøyd i dag, altså. Jeg hadde kanskje forventet noen flere siden vi altså, har første sending i 2009. Men, det er sikkert mange som sitter og hører på og tenker at dette er ikke direkte sending. Ja. At de tror at dette er noe vi har tatt opp for lenge siden. Feilerino, altså. Men vi skal også ha snackstest i dag. Snackstesten begynner og er snart ferdig. Vi skal teste denne i dag. Klassiker, vil jeg si. Også denne. Nei, det skal ikke knaskerøttene dine skal vi ikke teste. Ikke si knaskerøttene dine. Skal vi teste den? Hvor kan du si... Ja. Hva skal jeg si? Hva skal du si? Hvis, hvis noen klarer å gjette ut fra disse lydene hvilke snacks vi skal teste i dag, så skal du få smake på knaskerøttene til Bjørte når som helst. Da sender vi en knaskerøtt i posten som Bjørte har tatt på, og kanskje slikket på også. Dette knaskeriet her er fra Finland. Nei, utrolig. Ikke si mer nå. Nei. Plutselig så må du sende knaskerøtter i posten, Bjørte. Ja, det gud ikke. Ja. Har du et dilemma, send det til 1987 koderesepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her er den lille vakre, er det chilener? Ja, han har i hvert fall, altså et eller annet sted så er det noe spansk eller portugisisk. Søramerikansk tror jeg det er, faktisk. Helt sikkert. Men det er jo også ofte... Akkurat det samme. Mathias Teles, hello. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Au! Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Det noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjon. Hei! Jau! Kaster det på. Jeg er Morten. Jeg har kommet dilemma fra Morten. Hei, Morten. Ville dere veid 50 kilo mer enn dere gjør i dag? Okay. Eller vært sammen... Ja, det er for min egen del, altså. Jeg vet ikke hva dere veier. Dere vil jo ikke ut med det. Nei, men det er relativt mye hvis jeg skulle veie 50 kilo mer. Jeg veier 120 kilo, da. Ja, det veier såpass mye. Ja. Eller ville dere vært sammen med Meera Craig, som veier 50 kilo mer enn det hun gjør i dag? Altså, enten være 50 kilo tyngre selv. Men ikke få lov å være sammen med Meera Craig? Meera Craig? Ja, eller være sammen med en Meera Craig som er 50 kilo tyngre enn det hun er i dag. Så du må velge da, akkurat enten være sammen med en bælfeit Meera eller være sammen med en bælfeit deg selv. Ja, jeg kan si at hvis du er 160 kilo selv da altså i mitt tilfelle, og være sammen med la oss si bare Miss Universe da eller... La oss bruke Meera Craig. Nei, men nå tenkte jeg på for man får jo ikke noe igjen for å veie 160 kilo her. Nå, og det er det problemet med dilemma. Jo, men du får noe igjen. Du slipper, hvis du slipper å være som en feit Meera Craig da. Det slipper jeg, det er deilig. Men at, jeg tror ikke Meera Craig, hun veier ikke så mye mer enn 40-50 kilo, tror du det? Nei, men jeg tror det legger seg veldig i bredden på henne, altså. Hun vokser nok ikke noe særlig mer i høyden, den jenta der. Hun blir nok en brun liten ball. Ja, du tror ikke hun bærer kiloene godt, altså? Det tror jeg nok ikke. Nei. Altså, hun er på grensen til å bli det vi kaller altså, lubben, men hun er akkurat sexy-lubben nok nå. Nå skal vi være veldig, veldig forsiktig med hva du sier, Steiner, for hun kan godt høre på nå. Hun kan være hun er en veldig sårbar alder, og hun kan gå rett inn... 27, eller hva hun er? Sårbar alder. Hvorfor er det en sårbar alder? Jeg vet ikke. Nei, men du er bekymret for at vi skal gi Meera Craig bulimi eller anoreksi spiseforstyrrelse. Det går an å slanke Meera Craig. Jeg tror jeg ikke skulle klart å slanke henne, jeg. Men, hvis jeg var sammen med henne. Å, ja vel. Du klarte å slanke Meera Craig, du. Nå skjønner ikke jeg hva du mener. Nei, jeg mener at jeg ville jo da gått for Meera Craig, som veier 50 kilo mer enn det hun gjør i dag. Nei, men ikke hvordan skal du slanke henne? Hvordan jeg skal slanke henne, det er først og fremst ved å kjøpe sunnere mat. Trene mer. Det blir veldig pulsaktig tips, som er veldig moraliserende og kjedelig tips. Hva med Atkinson, er det ikke du sett i det? Atkinson, tror han heter. Ja. Rowan Atkinson-dialektet, tror jeg du sikter til. Du trenger på dieten Rowan Atkinson, bedre kjent som Mr. Bean. Altså, Mr. Bean-dieten kunne man gå tilbake til. Eller bønnedieten. Og han er jo tynn. Han forbrenner som bare det. Ja, han gjør det. Det er ikke det jeg ville gjort. Jeg ville nok gjort som puls anbefaler, så moraliserende hver eneste mandag. Ja. Trene mer, spise sunnere. Ja, ja. Men altså, vi har jo innrømmet for et par år siden her i radioresepsjonen at vi alle har onanert til Meera Craig, og så tenkt på henne mens vi har onanert. Det er helt greit. Nå kom jeg på, altså ikke situasjonen hvor jeg gjorde det, men jeg kom på at vi snakket om det. Jeg spår at Meera kunne lagt på seg en 15 kilo til, men da ville jeg nok sluttet å onanere til henne. Når er det så slutt? Oi, så du onanerer fortsatt, fremdeles til henne. Onanerer du fortsatt i den alderen du er i nå?
Hva mener du med det, Tore? Det synes ikke jeg var så, så veldig spesielt. Det synes bare var veldig spesielt at Steinar fremdeles onanerer til Mira Craig. Hvertfall siden hun er så lite i rampelyset som hun har vært. Du sluttet å onanere, Tore? Ja, jeg sluttet da tenårene sluttet. Så man skal jo slutte å onanere når man slutter okay. I tenårene. Ja, ja det gikk meg hus forbi. Ja. Nei, jeg går for en bælfeit Mira altså, ja, hele, det gjør jeg også. Hun slanker sikkert seg selv også, om jeg kjenner henne rett. For hun har en artistkarriere å ta vare på ja. Og da kan du ikke veie godt over 100 kilo altså. Nei. Vi tar et dilemma her fra fabrikkarbeider Henrik. Hei, Henrik. Hei, det er så koselig at grasrota med oss. Og han skriver: dra på ferie med Chartersvein eller julebruskongen. Og, jeg kjenner ikke fenomenene så alt for godt. Nei, Chartersvein er altså, begge disse karakterene, eller fordi er på en måte karakterer, ja. Er jo mennesker som burde vært beskyttet mot seg selv og ikke blitt vist hverken på internett eller på fjernsynsapparatet. Så de er mentalt tilbakestående begge nå? Nei, men du trenger ikke være det. Men altså, er de fulle da? Eller hva? Nei, altså julebruskongen, jeg skal være litt forsiktig, men julebruskongen, han hadde ikke blitt så populær hvis han hadde vært en freak. Han er en freak som drikker julebrus hver eneste dag, og han har en rar bart, og han, altså... Ganske rart hår. Han elsker sirener, altså, og han drar til New York og tar videoopptak i 27 minutter av en ambulanse som står og blinker. Det er klart, mannen er jo klin kokos. Ja. Det er ikke de smarteste knivene i skuffen vi snakker om her. Nei. Smarteste knivene i skuffen? Eller hva heter skarpeste? Ja. Spisseste gaffelen, tror jeg det heter. Okay. Men uansett... Husk at biffbestikk er faktisk ikke så skarpt, men det har tagger, akkurat som en forskjærskniv for brød. Men Chartersvein er jo kjent, hvis vi snakker om for eksempel da, til syden, da, så er han kjent til syden. Dette er et fjernsynsprogram fra TV3, som har levert dette fjernsynsprogrammet. Sydenliv eller noe sånt. Ja. Ja. Jeg ville nok dratt på tur med Chartersvein, og så prøvde å ikke vært så mye sammen. Nei, han ville sikkert ikke vært så mye sammen med deg heller. Det er bare noe jeg tror, og det tror jeg heller ikke julebruskongen hadde. Sånn som jeg kjenner, han kjenner ikke veldig godt, men jeg tror jeg går for julebruskongen. Ja, dratt til New York med julebruskongen? Jeg er mer storbytypen, jeg er ikke så mye ligge på stranda og slange seg. Det er ikke jeg heller. Jeg går nok for julebruskongen, jeg også. Dra til Malaga med julebruskongen? Ja, hvor som helst. Var det ikke New York det var snakk om? Nei, det er ikke noe spilling. Jeg tror ikke sted, okay. Men jeg tror ikke heller det er lov å dra ut med han sydenkongen, og så... Chartersvein. Chartersvein. Slapp han da. Og så dra og være for seg selv. Da, det er ikke lov å snikke under. Da er det, hvis det er lov, så kan jeg være med begge de to. Ja, jeg kan dra til New York med de. Kanskje det viktigste er reisemålet her? Hvis man skal ta det på den måten, ja, da vil jeg helst, jeg har lyst til å dra til Kuba, for det synes jeg det ser vakkert ut. Men jeg har også lyst til å dra sammen med de, men vi skiller lag på flyplassen i Kuba. Okay. Ja, jeg tror jeg velger, jeg går for Chartersvein uansett. Ja, jeg går for julebruskongen. Julebruskongen? Hvem går du for, Bjørte? Jeg går for julebruskongen. Ok. To på julebruskongen og en på Chartersvein. Kan jeg ta et siste her? Jeg tror det blir det siste, Tore. Ok, det er fra Caroline. Hei, Caroline. Kryger, eller? Det vet jeg ikke. Hun skriver med K, så det kan jo, det gjør vel Kryger også, men jeg ikke tar helt feil. Du kan sjekke nummer etterpå. Det kan vi gjøre. Ja. Hvis det ikke er listet, så er det sikkert Kryger. Vær så god. Hun skriver alltid mett og kald, eller sulten og varm. Og jeg må jo si at... Og jeg tror også jeg deler det synet med deg, Steiner, at vi foretrekker jo å ha det litt for kaldt enn litt for varmt. Mm. Og det er fordi vi svetter mer enn det de fleste gjør. Da mener jeg i verden. Ja, tror du det? Ja, kanskje. Ja, mer enn middels, helt klart. Det har ikke noe sykdom. Jeg mener, det er jo folk som har sykdom rundt omkring i verden som er sånn svette-ting. Samtidig så er vi jo megaglad i mat. Du vil jo ha automatisk kjøleskap til og med. Mm. Så glad er du i mat. Men han vil ikke bli 50 kilo tyngre. Nei, men han... Nei, da får han det ikke vekk igjen, og det er det som er... problemet her. Jeg er her, jeg også. Det er godt. Jeg snakker rett til meg. Jeg går for mett og kald, jeg går for mett og kald, tror jeg. For da blir jeg slank og frossen. Mett og kald, eller tjukk og varm? Ja, for mett og kald, jeg. Nei, for tjukk og varm, var det et alternativ? Ja, eller sulten, sulten og varm. Sulten og varm, ja. Du vil gå for? Tjukk, sulten, mett og varm. Tjukk, sulten, mett og varm. CC Cowboys-platen heter vel nettopp det? Tjukk, sulten, mett og varm. Mett og kald. La oss reise til et sted hvor vi kan dyrke maten vår selv. Ja, i hvert fall litt av det, men ikke hele. Du må handle noe, og så dyrker du, la oss si for eksempel gulrøtter da. Men det er jo ikke fullkost det. Du kan jo ikke leve av bare gulrøtter. Tenker du det opp litt tidlig, så har du knaske røtter. Ja, det er sant, men da kan du selge det til en dyrere kilopris også. Tigut, gul og svart. Jeg går for det som du gikk for, jeg, Tore. Det er mett og kald. Ja. Jeg tror vi skal spille musikk nå, fordi nå er lytterne slitne. Ja, det er riktig. Lytterne er litt grann slitne. Vi er litt grann slitne, merker jeg. Og så tar vi Kent med ingenting.
puste ut litt, så spiller vi en såkalt trailer, altså et reklame for et annet program. Jeg vet ikke om dere som ikke jobber med radio forstår hva det er, men det er altså noe som forteller reklame. Noen. Reklame for noen som kommer, reklame for fremtiden, som vi liker å kalle det. Etter det så blir det Britney Spears med Womanizer, og så skal vi prate litt til. Men først altså, Kent med Ingenting. P3. Dette er P3. Ja, det var Womanizer med Britney Spears. Og før det, Kent med Ingenting. Kommentarer? Ja, jeg har en kommentar til låta, hvis det er noe, hvis det er lov å snakke om den. Kent eller Britney? Nå tenker jeg på Britney Spears' Womanizer. I'm a womanizer, synger hun. Og jeg tenker jo at det virker som om hun legger ned kvinner. Og det, så vidt jeg har klart å lese ut fra sladderblader og så videre, så er hun jo fortsatt heteroseksuell. Så jeg tenker jo at det er kanskje de som legger ned henne som er mer womanizer. Hun er jo en man-anizer, hvis hun er noe i det hele. Jeg tror hun setter seg inn, altså det er skrevet med gåseøyne, dette her. Det han, det er en karakter som forteller. I'm a woman, nice and nice, I'm a nice and nice and nice. Altså at hun later som hun er en mann, ikke sant? Og sjekker seg og sier liksom det mannen kanskje sier. Og ja, litt sånn dame som har litt sånn maskuline trekk, som går gjerne i sånn smoking, går i dress. Tenk på she-mails. Nei, nei. Å oh, nei. Hun, altså, jeg kan si sånn, og Bjørte bare, jeg bare satt der hjemme og så på DVD, sånn, og nå har jeg sitert deg på en måte. Oi, okay. Jeg tror hun siterer Kiser da, som hun kanskje har møtt, eventuelt jobbet med. Akkurat, eller så kan det jo være da bare en fortelling som handler om noen andre enn Britney Spears. Igjen, vi er alt for dårlige til å lytte til tekstene i disse komposisjonene som vi spiller, men jeg tror det handler om sex, for hun er jo kliss naken, så jeg her på Switch på her en kveld. At du får se alt? Nei, du får ikke se det man har lyst til å se. Hun, altså hun teaser deg, ikke sant? Hun lurer deg. Erter deg. Og jeg prøver å hisse deg opp. Eller, ja, deg. Ja, men ja. Hisse deg opp. Ja. Ja. Yes. Ja. Vi skal snart ha snackstest. Jeg hadde lyst til å snakke om noe helt annet, jeg. Hvis det er lov å nevne noe. For Steinar... Skal du ikke egentlig rekke en krokete gammel finger i været før du tar ordet på den måten? Jo. Vær så god, Bjørte. Takk. Steinar prøvde... litt grann tidligere i sendingen under en plate og lære meg noen gamle speiderrop, eller jeg tror det var det. Og så fikk jeg ikke med meg alt. Så synes jeg at det hørte såpass fancy og catchy ut at jeg har lyst til at du skal ikke lære bare meg, men også de som hører på disse speiderropene her. Vi kan ta det kort. Det er, vi snakket vel om at vi bør prøve å unngå å ta akkurat det speiderropet på radio i frykt for at det kan gå kaldt nedover ryggen. Det som faktisk skjedde var det at Tore trua med at det kunne gå så kaldt ned over ryggen på Tore hvis du skulle gjennomføre disse speiderropene på lufta, at han trua med å synge en gammel revysang som du har laget. Vi har sunget tidligere også, som er en fantastisk sang, en avslutningssang. Kan vi ikke bare krysse fingrene for at det ikke vil gå Jeg skal gjøre det siden du, på en måte, uten at jeg visste, har liksom bestemt at vi skal gjøre det nå, så skal vi ta det speideroppet. Jeg kommer ikke til å svare. Du må svare. Jeg kommer ikke til å delta i det. Jeg skal ikke gjøre det med stor innlevelse. Dette er som man gjorde på under leirbål, da jeg gikk i speideren, og du også, Tore. Jeg kommer ikke til å svare på dette. Du må svare, Berte. Jeg skal svare på alt du sier. Ja. Mener du svare, eller gjenta det du har sagt? Gjenta. Hva er hensikten med ropet? Kunne du huske hva det egentlig? Skape samvær, glede. Skape samvær. Det er jo det vi holder på med også. Ja. Så derfor trenger vi kanskje ikke dette ropet. Vi trenger det egentlig ikke. Nei. Jeg kommer også til å legge ut dette ropet på nettsidene våre, sånn at folk kan øve seg på det og ta det i sosial sammenheng. I hvilken form vil du legge det? Tekst? Eller, tekstet? Ja. Eller sånn at du kan få det som ringetone på telefonen. Dere må svare begge to. Her, jeg kommer ikke til å svare. Jo, svar, Tore. Vær så snill. Du kan svare med innlevelse. Ok. Jeg kan ikke svare på det. Jeg svarte ikke da det ble ropt på speider. Du må svare nå for å skape en... Hysj, kasao! Hysj, kasao! Jeg klarer ikke, jeg. Jo! Masa, masa, masa! Masa, masa, masa! Jeg klarer dessverre ikke å svare. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil ikke vaske opp. Jeg vil ikke vaske opp. Det skal vi aldri gjøre igjen. Og det er det samme, det er repetitivt, så det, man roper høyere og høyere for hver gang. Begynner man lavt ned, og så bygger man det opp, og så blir... Akkurat som den der, han gjør det, klarer, barnestemme kvar. Ja, vi har det. Det er også samme lek, egentlig, akkurat samme lek. Men skal dette føre til at man til slutt vasker opp? Skape samvær. Skape samvær. Jeg vil ikke vaske opp, sier man. Ja. Så da blir oppvasken bare stående. Da, vet du hva? Nå tror jeg du leder programmet videre, Bert, for nå er jeg... Det gikk kaldt nedover ryggen på meg, i hvert fall. Hva skal vi høre nå?
Vi skal snart ha radioresepsjons internasjonale snackstest. Ja. Kan bare si at dette er nest siste utgave av radioresepsjons internasjonale snackstest. Det er riktig. Før vi tester første produkt, som er dette produktet her, ja, skal vi høre en flott låt som jeg har plukket ut. Den kommer fra Nirvana. Den heter Smells. Du velger musikk selv. Vi velger musikken selv. Ja, vi gjør det. Akkurat som Sexy som kommer etter oss. Ja. Mm. Smells like Teen Spirit. Ja, akkurat. Jeg beklager at jeg ødela programmet. Nei, du ødela ikke programmet. Bare spill sammen, Tor. Ja. Ja. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Det var Nirvana med Smells Like Teen Spirit i Radioresepsjonen på NRK P3. Og vi fikk jo inn nå en hel del henvendelser av samme sort. Ja, ja. Og det var rett og slett det, på grunn av en diskusjon som jeg startet, som jeg overhovedet ikke hadde trengt å starte, for det jeg sa var feil. Ja. For jeg sa at i sangen Womanizer av Britney Spears, så sier hun altså I'm a womanizer, og jeg synes det var rart siden hun ikke er uttalt lesbisk, men så viser det at hun sier ikke det på noe som helst måte, noe som du likevel prøvde å forklare. Jeg prøvde å forklare at hun tok på seg en rolle som en mann, og lata som hun var en annen fyr. Takker på seg rolle, hun sier you're a womanizer, og da henger jo det aller meste på hun greit. Hun sier altså, for å ta det helt ordrett, womanizer, woman, womanizer, you're a womanizer, oh womanizer, oh you're a womanizer baby, you are womanizer, womanizer, womanizer. Hun bruker altså gjentagelse som virkemiddel hvis du skal se tilbake til norskolen. Det lærte jeg på skolen, at hvis man gjentar noe, så er det noe av det viktigste i sangen. Det rimer og vi sier jo at vi hører ikke så godt etterpå sangene. Vi hører jo litt, de går jo litt i bakgrunnen, så vi burde faktisk ha hørt at vi sa det. Ja, akkurat det burde vi ha. Mm. Men jeg, til også den siste sangen som vi spilte her nå, Smells Like Teen Spirit med Nirvana, så det visste ikke jeg, men jeg måtte gå på internett for å sjekke hva han faktisk sier der. Altså, han sier jo det der Entertain us, here we are now. Og så sier han, I feel stupid and contagious, here we are now, entertain us. A mulatto, an albino, a mosquito, my libido. Yeah. Absurd, og sikkert bare de aller nærmeste i Cobain-familien som forstår hva han egentlig mener her. Men fordi det masse høres forskjellige bare minoriteter han har tatt for seg her. Man skal egentlig ikke si mulatt heller, og det burde Kurt ha visst, selv om han sikkert var ruset på både men den andre. Men på 90-tallet var det vel lov å si mulatt, føler jeg, at det er noe som har kommet til det siste, ja, så han er jo unnskyldt på en måte. Ja. Eller så var det derfor han tok så kraftig selvkritikk. Ja. Det høres ut som han sier bare du skjønner jo ikke hva han sier. Det er altså en mulatt, en albino, en mygg da, som mosquito, og hans libido. Jeg er sikker på at han sa marmelade også, ikke? Hva? Jeg var sikker på at han sa marmelade også. Marmelade. Ja. Ja. Jeg likte på med Stavanger-dialekt. Ja. Nå tar vi den jingeren. Snacks, send bollen rundt da. Crisps, jeg hungrer for en hungrer. Nachos, hey. Potato gold. Jeg liker det bedre dagen etter. For da er de like. Paprika. Cheese! Radioresepsjons internasjonale snackstest. Sånn, der åpnet vi den første snacksen vi skal teste i dag, og den har vi fått av en veldig hyggelig lytter. Ja, han kaller seg for Tana Tøbbyen. Og hei, hei. Han påstår at dette snacket vi skal prøve i dag, det er EUs beste snack. Oi, sånn. Det er kjøpt i Njorgam, Nordfinland. Ja. Hva heter det for noe? Det heter, altså produsenten er Taffel, The Original Snacks. Og det heter Nacho Cheese Balls Mini Pussy. Minipose, 60 gram. Hei! Det står minipussy. Det står minipussy på... Det er noe av det groveste jeg har lest. Ja, det er jo, altså... Men det smaker ikke det. Det smaker ikke sånn, minipussy. Sånn nå? Det, sånn gjør vi ikke her, Bjørte. En gang til. Det står minipussy, minipose. Men det smaker ikke minipussy på noe som helst måte. Nei, eller... Nå? Ja, ok. Men du spurte det. Det lukter ost, det er det vi kan si. Det lukter ost, og det er jo ost. Det er jo ostpopp, bare i kuleform. Det lukter, altså. Har vi ikke testet dette før? Nei, det har vi ikke. Ja. Det her er altså mer intens altså rumpelukt enn en vanlig cheese noodles, det må jeg bare få sagt. Jeg synes det er noe av det beste jeg har smakt. Ikke mini-rumpe da. Det er mini-pussy. Det er mini-pussy, mini-pose, 60 gram. Men taffel, det er ikke de som lager taffelstiks. Nei, det har det ikke vært. Jeg synes det var godt dette her. Dette er smakket til min smak. Det er kraft, altså det er
Hvis du tar ostepopp og putter det i en kjele og lar det koke over natten, så får du denne konsentrerte varianten. Og det smaker godt. OLV hadde jo noen sånne ostepoppkuler på markedet her i Norge for ikke så lenge siden. Jeg elsket det. Ja, men disse har en litt annen konsistens. De er på størrelse med IKEAs kjøttboller. Er disse på størrelse med IKEAs kjøttboller? Da tror jeg enten du har blitt en kjempesvær fyr. Eller så tror jeg aldri du har vært på IKEA. Kjøttbollene blir jo ikke mindre av at han er en svær fyr. Altså, disse kjøttbollene. Nå tror jeg du surrer litt. Altså, disse blir jo ikke like store som kjøttboller, bare fordi han blir en svær fyr. Og han har ikke blitt noen svær fyr, heller. Jeg har blitt 50 kilo. Men det er i hvert fall veldig, veldig gode. Det kan vi være enige om. Ja, det var ordentlig godt, mye mykere. Kan du suge på det, Jan? Ja, jeg kan avsløre at de som... snacksen som foreløpig leder... har jeg riktig liste nå? Off, skandale hvis du ikke har riktig liste, i hvert fall. Ja, det er toasted cheese doodles, det cheesy snack fra OLV, som fortsatt leder. Ja. Og så er det favorittsnacket til Mår original chips paprika, ja. Mm. Beste som finnes. På andre plass, og Flaming Hot Cheese Crunchers, cheesy snacks, også fra OLV, på tredje plass. Hva har du lyst til å gi denne nacho cheeseballs mini-pose 60 gram? Jeg har lyst til å gi 81 error. 81 til mini-pose? Du vil ikke gi mer, jeg trodde det falt i smak hos deg. Du ville kanskje lagre den en natt i en glasskål på det store glassbordet ditt? Ja, tilbilling nok. Da er hvitløk i det, ja. Definitivt. Ja, det er det. Fantastisk. Ja. Hvitløk. Nei, vet du hva, jeg gir det 94 R. Det er det samme som prosent, men vi kaller det R her. Det er veldig godt. Jeg er såpass positiv at jeg gir 95. Oi, det er enda bedre. Og dette skal vi regne på, selvfølgelig. Jeg angrer, jeg gir 89. Ok, da bare tar jeg på en sånn en liten pose på det etter det jeg allerede skrevet, så blir det et 9-tall. En liten pose? Ja, så en liten stomipose. Vi skal teste en ny igjen etter at vi har hørt Ida Maria og Delillos. Dette her er flink i radioresepsjonen. Jeg tror det er denne. Yes. Den er klassiker. Yes. Klassik. Du hører på P3. Snacks. Send bollen rundt da. Crisps. Jeg hungrer for en hungrer. Nachos. Hey. Potato gold. Løk. Jeg liker det bedre dagen etter. For da er de myke. Paprika. Cheese. Radioresepsjons internasjonale snackstest. Nacho cheese balls mini-pose, mini-pose, 60 gram fra Finland, og produsenten Taffel Original Snacks fikk 92,6 R'er og en foreløpig tredjeplass foran Flaming Hot Cheese Crunchers Cheesier Snacks. Dæven steik, altså, det var ganske bra det. Bra jobba, cheese balls. Bjørte, du har helt litt snacks ut på bordet her, og hva er det vi skal smake på nå? En klassiker fra Mårud, den heter popcorn. Ah, det er fra pose. Jeg er jo alltid, har alltid vært av den oppfatningen at popcorn skal man liksom poppe selv, altså det skal være selvpoppet, og ikke kjøpe det ferdig i pose, for det, ja. Så det er bare jeg er langt på vei enig med deg der, Steinar, men hvis vi skulle nå teste noen av de som i dag er ferdig poppet, så valgte vi Mårud, fordi Kims popcorn er ikke så høy kvalitet som Mårud sin har. Burde ikke det egentlig, altså... Det kommer frem i test. Kommer frem i testen, ja. Ja, du gjør det. Jeg beklager. Det var egentlig litt innlegg fra meg. Ja, det er litt rart av deg. Men la oss teste da, dette Mårud-popcornet. Ja, det er jo, vi var jo alle i et felles middagsselskap, hvor jeg for første gang ble introdusert for dette popcornet for ikke lenge siden, altså rett før jul. Hvor var dette? Okay, husker jeg. Nei, det er synd at du har glemt det, men du har snakket jo meget mye om dette popcornet. Jeg vil ikke snakke om dette middagsselskapet. Kan du si, hva var det noen andre? Vi spiste bacalao. Spiste bacalao, da. Ikke, spiste du ikke popcorn først? Nei, det var popcorn til dessert. Og der husker jeg at både Bjarte og jeg fikk en aha-opplevelse over hvor godt dette ferdig-popcornet faktisk er, versus da noe man popper selv, som går for å være, det er som å spise fersk fisk framfor frossen fisk. Ja, jeg vil si at jeg får en litt pelsfølelse av denne, og da snakker jeg om bandet til Morten Abel, og så ikke en aha-følelse. For dette her, var ikke, dette her er ikke noe bra for meg. Er det ikke det? Nei, dette er, det er kjedelig. Dette her er mat. Det er akkurat som disse grøt, som jeg ikke mener er middagsmat. Er det snacksens grøt? Er det det du mener? Popcorn er snacksens grøt. Men du liker jo popcorn opprinnelig. Du spiser det alltid når du er på kino, og på kino er det jo ganske ofte. Ja, jeg spiser alltid popcorn på kino. Du gjør det? Ja, men det er fordi jeg tror det er sunt, selv om det ikke er det. Men jeg synes jo, jeg er jo ikke noen stor popcornmann selv. Nei. Men jeg tvinger det nedpå når folk sender bøtta rundt. Jeg elsker popcorn. Sender bøtta rundt? Hvor er det de gjør det? På kino.
Da får man... Har du egen bøtte? Men for det, jeg en baconmann på kino. Jeg kjøper varm bacon. Men det jeg skulle si var at dette synes jeg faktisk var så godt, at jeg vurderer å kjøpe det og ta med på kino. Ok, hva har du lyst til å gi popcorn fra Måre? Jeg gir det 40. Og det er såpass godt, ja. 40. Jeg liker ikke popcorn, sier jeg. 40%, Bjørte. Dette er mitt favorittpopcorn, så du får 100 ærer av meg. Du kompenserer bare fordi jeg er 40. Nei, jeg hadde tenkt at du skulle gi 100. Det er som har kjøpt dette popcornet for mine egne penger. Er det noen som har lyst til å vite hva jeg gir, eller? Ja. 5 ærer, ja. Jo, 5 ærer, ja. Fy søren. Jeg gjør det. Det er dritt, altså. Det er dritt, altså. Ja, jeg er helt enig, akkurat som popcornet. Jeg skal renne litt på det, så skal vi finne ut hvor denne legger seg på lista. Det tror jeg ganske langt ned, for jeg helt ærlig. Men, selv om du har fått 100, altså. Ja, jeg har også fått 5 ærer. Dette her er This Time Pick Me Up Song med Maria Mini. All This Time Pick Me Up Song med Maria Mena i radioresepsjonen på NRK P3. Og popcorn fra Måru fikk 48,3 ærer, og det er nesten ingenting. Ja, det var dårlig. Jeg fikk alt for mye bank der. Fikk da 0,3 ærer mer enn knas maiskrisp, søt utenpå sprø inn fra Minde. Det er sånn dere gjorde da jeg hadde mitt favorittgodteri også. Dere ødela ved å gi dårligere enn det dere egentlig mente. Nei, jeg ga så mye jeg mente, og jeg ga ganske høyt. 100% til meg. Ganske høyt er 100, det er maksimalt antall ærer. Det er verdens beste. Favorittchipset til Tore, så tror jeg ga noe 90, eller... Ja, det var ikke bra nok at den tok over tronen, og det synes jeg... Ja, men det ville vært korrupt av meg å gi 100 hvis jeg ikke mente 100. Det som er korrupt av deg er å gi 100 til popcorn. Nei, jeg mener, popcorn, det popcornet der er det beste som finnes. Det beste, favoritt... det beste som har skjedd deg, vil du si det? Det har skjedd andre ting. Bortsett fra kjærlighet. Sant. Ja. Hva er det som har skjedd deg som er bedre enn det popcornet? Kjærlighet. Kjærlighet, for eksempel. Så du har opplevd kjærlighet? Ja. Kjærlighet, den månedlige ereksjonen. Nei, det var det. Det var hele den siviliserte. Det var ikke særlig sexy, for å si det på den måten. Hvis vi er ekstremt heldige, så har vi kanskje sexy-redaksjonen med oss direkte på linje fra Bergen. Har vi det? Ja, det gikk! Hei, Toto! Hei, hei! Og hei, Tarjei. Hei. Så koselig. Dere skal ha deres første sending i dag med det nye programmet deres. Yes. Fortell bittelitt om det. Bare bittelitt? Ja. Ja, det blir sexy. Nok. Var det nok? Lite? Ja. Jeg vet at dere har tenkt å snakke om taco og sånne greier, for det har jeg fått mail om at dere lurer på om... Den har du helt glemt å svare på. Jeg har glemt å svare, jeg beklager det, men det var bare å snakke om taco. Nei, vi fikk ikke lov. Kan vi snakke om taco? Ja, jeg snakker selvfølgelig. Vi elsker taco. Det blir veldig mye sterk musikk da, så vi tenkte at vi skulle få lytterne til å føle seg sexy, i hvert fall i en time. Det er sexy musikk, altså Barry White-aktig, er det sånn du mener? Kun det. Ikke vær vanskelig, Tore. Nei, ja, altså, jeg, for meg er det sexy musikk da. Ja, man, men for oss så er det også sexy musikk. Ja. Men det er mye musikk som er sexy. En god låt er en sexy låt, har vi funnet ut. Det er mantra vi har. Det er mantra dere har. Men 25 også er ganske sexy. Den er veldig sexy. Den er slutten, på slutten, sex. Den er for sexy. Litt stønning der. Men dere får ha en strålende førstesending, like over 12 altså, sexy med Toto Tarjei. Kan ikke dere bare sitte, jeg vet ikke hvordan det er med overtid og sånt i Oslo, men hvis dere bare kan sitte, nå går jo dette direkte, sant, og vi skal kjøre det selv, og hvis det går galt, kan dere eventuelt bare vi tar over, ja. Standby. Ja. Vi sitter standby, ikke noe problem. Hvis det blir pause etter nyhetene nå, så får dere ta en time til. Ja, gjør vi det. Ok. Ikke noe problem. Lykke til, sexy, og vi skal stikke fingeren i sjokkmaskinen. Ikke gjorde, som vi kanskje burde. Ja. Oi, nå er vi opp. Vi er i gang. Den som får støtt, og så videre. Tenk hvem får støtt første gang i 2009. Ja, det blir veldig, veldig spennende. Jeg tror det blir Tore, jeg. Ja, jeg tror jeg håper det. Det er nesten ikke noe lyd nå. Det ble steinet! Dere vet at altså, det er flere lyttere som har laget undersøkelse på dette her, og jeg har... Hvor mange lyttere er det som har laget undersøkelse på? To lyttere har laget undersøkelse på hvor mange ganger jeg har blitt skutt i forhold til dere, og det er faktisk flest ganger. Det var overveldende flertall også. Ja. Nei! Det kommer ikke noe ammunisjon ut. Du har gjort det med bilder. Nei! Herregud, det ble dumt. Nei! Da må jeg slå deg med kolben. Nei, vi forteller to i morgen da. Jeg slår deg med kolben. Nei, det hjelper ikke noe. Det kan være skutt en gang i morgen. Jeg blir skutt i morgen. To, i hvert fall to da. Ja, greit. Vi runder av med Gaffel Truck Driving Man. Dette er Black Debatt. Last ned podcasten og besøk nettsidene våre. Vi sier ha det bra og er tilbake inn i morgen. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.